akkurat nå, i bitcoin-prisen, ser vi at prisen igjen holder støttenivået fra det store bullflagget, som jeg nevnte i de tre siste videoene. Prisen akkurat nå, kortsiktig, holder på å gå inn i denne kanalen over bullflagget vårt og bryte ut av denne. Hvis vi ser på de siste timene her nå, og den timen vi er i nå, så ser dette litt grann rødt ut. Ikke bli redd, for dette er akkurat det vi ser etter. Som jeg har prøvd å forklare dere, når man bryter ut, så ser man etter en oppgang, for så å gå ned på linjen igjen, for så å komme seg over den forrige toppen som er her. Det er det vi ser etter nå. Det er helt perfekt at vi spretter ned og tester linjen igjen. Vi vil nå over, og da vil vi se at denne lille kanalen blir brutt oppover. Denne kanalen kan hjelpe oss, som nevnt, til å bekrefte at hele bullflagget vårt får en bekreftelse her nede. Det vi da vil se etter, er at prisen igjen går over den forrige toppen her sånn. Dette vil gjøre oss bullish, men vi er ikke helt ferdige der ennå. Som jeg har nevnt, så har vi fortsatt denne massive motstanden på 40 000. Selv om vi blir bullish og går over denne prisen her på 38 800, så vil vi fortsatt møte motstand her og gå rett ned. Vi vil så prøve å teste denne en eller kanskje flere ganger bortover sånn og gå litt rann og litt rann ned, før vi eventuelt bryter over, tester og går oppover. Og da blir jo himmelen grensen. Vi vet ikke hvor vi kan gå, men det kan bli massivt. Det vi altså ser etter nå kortsiktig, er at denne kanalen her bryter ut og over sin forrige topp sånn. Så ser vi at denne kanalen fører oss helt over til toppen fra Elon Musk-pumpen her, hvor alle kjøpte på grunn av tweeten hans. Når vi er over denne, da er vi faktisk bekreftet at vi er bullish, og vi vil teste 40 000 kanalen sånn her, før vi går over den. Så akkurat nå går alt som planlagt, og vi er hverken bearish eller bullish akkurat nå, men mest sannsynlig vil dette ende i et bullish scenario. Og mitt bearish scenario forklarte jeg i forrige video, så den kan du også gå og se. Dette er jo ikke alt, fordi jeg vil prøve å forklare dere hva som skjer med XRP og Dogecoin. Her har vi XRP. Og det som skjer med Dog, det er at det er ren hype, og det er fett å ha en sånn meme coin, som det heter, som det kalles. Det er bare fett å ha, og derfor går den opp i pris. Det er egentlig ikke så mye mer til det enn det, men XRP er veldig interessant. Den har det siste døgnet hatt en massiv oppgang her sånn, og dette er ikke tilfeldig. Dette er fordi det er en gruppe på internett som har startet kjøp og hold XRP. Det er da fordi, akkurat som GameStop, i likhet med GameStop, så prøver vi her å kjempe mot manipulerende krefter. XRP har en rettsak på seg, som folk er veldig ufornøyde med. De synes den er kjempeteit, og vil nå kjempe imot den ved å pumpe prisen og holde XRP. Hvis du vil være med på dette her, så må du være forberedt på å tape 90% av pengene dine, for man vet aldri når toppen er, og den kan fort dette rett ned. Og når den først detter, hvis den detter, da detter den fort. Men du må heller ikke være lei deg hvis dette faktisk går sykt oppover, hvis du tar beslutningen om å ikke gå inn. Fordi du vet at dette er gambling, og det kan enten gå opp eller ned. Da kan du ikke være lei deg for at den går opp hvis du valgte å stå på sidelinja. I hvert fall det som jeg mener er lurest, det er å være før pumpen. Hvis du vil tjene penger her nå, så handler det om å kjøpe seg inn her, og så kanskje selge gradvis oppover. Selge her, og så ha litt rann som du bare rir helt til toppen. Og dette er en smart strategi for å tjene penger. Kaster du deg inn her nå, så burde du vite at dette er ikke for å tjene penger, og det er heller for å bli med på opprøret, sånn som jeg gjorde med GameStop. De GameStop-pengene var jeg forberedt på å miste alt jeg satt inn. Det er bare fordi jeg synes det er gøy å være med på revolusjonen hvis dette her faktisk blir stort. Så, om du blir med eller ikke, det får være ditt valg. Jeg synes i hvert fall at hvis du vil ha kjappe penger, så har båten gått. Hvis du vil ha kjappe penger, så burde du kjøpt deg en her. Nå er det dessverre litt for sent for å håpe på å tjene masse penger. Men så klart, hvis du velger å ikke bli med, så kan du ikke bli skuffet heller om prisen faktisk går opp, fordi det er 100% gambling om den går 25x herfra, eller om den går 2x for så å dømpe alt ned. Håper du skjønner hva jeg mener med dette.